lasagne, move over. I dag skal vi lage moussaka. Krydret kjøttsaus, aubergine, deilig hvit saus, toppet med masse ost, bakt i ovn. Der tenker jeg vi har den. Først lager vi kjøttsaus. Jeg skal bruke kjøttdeig av lam, for det er nettopp her i denne kjøttsausen at smaken virkelig skal sitte. Og det aller første vi gjør, er å starte med å kutte løk. Så kutter jeg hvitløk og bladpersille. Da tar jeg freser løken i panna med litt olje. Nå begynner løken å bli blank og fin, så nå har jeg også oppi hvitløken. Og så har jeg urtene. Løken er klar, så da tar jeg den ut sånn at jeg kan skru opp varmen og frese opp kjøttdeigen skikkelig. Da har jeg løken tilbake i panna igjen. Så har jeg et par stilker basilikum, tomatsaus, vann, og så har jeg en liten hemmelighet, og det er å ha litt kanel, som er med på å gi en sånn god og varm smak, og litt sånn eksotisk preg. Aubergine, vi skal kutte den i skiver. Sånn kan være cirka en halv centimeter, og så legger jeg de bare på langs i et brett. Da salter jeg de, og skal de få lov å ligge sånn i cirka 15 minutter, og saltet det gjør da at væsken trekkes ut av auberginen. Nå har de sluppet mye vann, og så skylt de litt siden vi la de salt, sånn at de får en veldig salt overraskelse når de skal spise. Og så tar jeg bare og tørker godt av auberginene, sånn at de er tørre og fine til de skal i stekpanna. Pensle med litt olje, og så er det bare å slenge den rett i grillpanna. Da kan disse legges til sides, og så er det hvit saus. Vi har oppi smør, skal bare la det smelte først. Når smøret har smeltet, skal vi ha i mel, som vi blander inn, sånn at vi får en tykk og fin masse. Og så skal vi spe med melk, til vi får en fin og klumpfri saus. Nå skal vi ha i egg i sausen, og grunnen til at vi har i egg, er at det gjør at sausen får litt mer sånn hold, og får litt sånn tydeligere rolle nedi formen vår. Når du rører inn egg i en sånn saus, så er det viktig at den ikke er for varm, for da kan eggene koagulere, altså at det blir litt sånn eggerørekonsistens, og det er vi ikke inn på å ha opp i sausen din. Yes, da er det bare å legge aubergine, kjøttsaus, hvit saus, lagvis i ildfast form. Det finnes veldig mange forskjellige varianter av moussaka. Både når det kommer til ingrediensene, hvordan det lages, og også hvordan det legges. Jeg synes det er fint å legge inn litt sånn lagvis, for da får vi litt godt med grønt mellom alle lagene. Og så litt deilig ost. Inn i ovn på 200 grader i ca. 30 minutter. Det tar litt tid, men det er verdt det. Drulla.